Programmet presenteres av Libris, Rønningkiosken, Rema 1000, Håkons kantine, Rimi, Apotek 1, Vita, Hårtuppan, Nille, Håkland Blomster og Trykkeriet på Stokmarknes. Og hjertelig velkommen til YOLO Liveshow. I dag skal vi møte blant annet skolemestre i toalettbesøk. Vi skal se når vi har testet inn teamzone til folk, og vi skal se når jeg og Vilde har prøvd oss som bakere. Men aller først så skal vi få vite betydningen og folks erfaringer av YOLO. Hallo! Vår TV-sending den heter jo YOLO, men det er ikke alle som vet hva YOLO faktisk betyr. Derfor har vi gått rundt og spurt folk om hva begrepet YOLO betyr for dem. Vi fikk veldig mange interessante svar, som dere skal få se nå. YOLO er vel betegnelsen på noe når man skal til å gjøre noe, så man bare tenker, gjør det. Faen, jeg gjør det. Tenker jeg YOLO er. Har du hørt om ordet YOLO før? Faktisk ikke før i dag. Hva betyr det? You only live once. Har du hørt om YOLO før? YOLO? YOLO? Ja, YOLO. Jo, har jeg hørt om det? Ja. Men vet du hva det er? Nei. Hva du tror det er? Kan det være en... kan det være en leke, kanskje? Vet du hva YOLO er? Men ja, det er lyg. Hva er det mest YOLO du har gjort? Reist til Thailand og bodde i et halvt år. YOLO jeg har gjort er kanskje å ha kledd av meg for politiet. Hvor YOLO er du? Jeg er ganske YOLO, men jeg må si at det dabber mer og mer av jo eldre jeg blir. Men jeg anser meg selv som i hvert fall en tidligere YOLO. YOLO er du? Jeg skulle ønske jeg var litt mer, blitt litt gammel. Så jeg bruker liksom den tiden jeg skulle ha brukt til å være litt YOLO, da støvsuger jeg og vasker huset i stedet. Litt ondt. Jeg er ganske YOLO. Det er ikke, jeg tenker som oftest over det jeg gjør etter at jeg har gjort det. Liksom. Så. Nå skal vi ha konkurranse! Ja, og de vi har med oss her, det er hun Lena og hun Vilde. Kan dere fortelle hva konkurransen går ut på? Ja, jeg og Lena, og vi kommer til å stå nede i kantina. Og da er det om å gjøre å finne oss først og få tak i den røde lappen her. Og når dere får tak i den røde lappen her, så skal dere spreng hit opp til praksissalen, og så kan dere vinne en stor goodiebag. Ja, ja. Goodiebag har vi her. Og som dere kanskje så har vi veldig mange sponsorer, så derfor er det veldig mye rart oppi den. Ja, kan dere fortelle litt hva som er oppi her? Ja, der er mange stearinlys. Det er godter fra butikkene. Og her er det selvbruning, og det er negler, og det er Nidars favoritter. Så det er noe for alle. Så her er det første mann til mølla, så lykke til! Lykke til! Hvordan hadde du følt deg hvis du hadde fått en stor håret mikrofon opp i ansiktet ditt fra en reporter uten å vite at det var poenget med intervjuet? Nå får vi se hvordan folk har reagert når de har fått erfare akkurat det. Yeah. Yeah. Hej, Jasmin här. Hallå Flow in the house. Vi har nämligen testat ut folks intimgränser. Bara vänta. Är du säker? Ja. Oj. Blir du killen, killen, kill. Ja, jag kommer igen. Gå killo då. Absolut du, ja. Okej. Okay. Okay. Det ser ut helt skägg jo. Han får helt skägg man. Åh, det är puse, puse, puse. Mm. Noe veldig store. Ja, det der var jo godt å bli koset sånn, er ikke det? Åh, ja, sånn, ja, kattepusen, kattepusen. Ja, ikke sånn, ja. Ja.
passe på meg selv, mer enn nok. Dryk oppe til Kina, blir det... Nei. Nei, det er akkurat det. Det var det kjent. Ja. Morsomt. Det er kjempemorsomt. Ja. Det er supermorsomt. Ja. Takk skal du ha. Mine damer og herrer, takk for oss. Nå skal vi ha matkonkurranse. Og med oss har vi Hosine og han Valid. Hallo. Velkommen. Hei, hvordan har dere det? Bra. Veldig bra. Mm-hmm. Ja, og vi er sulten. Dere er sulten, ja. Okay. Sulten på banan. På banan. Ja. Bare banan. Hva synes dere om størrelsen på banan? De var små. Mindre enn det dere er vant til? Mye mindre. Ja, det var ikke bra. Derfor har dere fått to. I hvert fall, det dere skal gjøre nå, det er at dere skal spise to bananer hver. Fort som mulig tid, og den som vinner får en premie. Ukjent premie. Er reglene forstått? Er dere klar? Ok. Klar, ferdig, spis! Se, og Synne er kommet godt i gang. Og litt framfor han var litt. Synne er i gang på den andre allerede. Han var litt, har ikke fått disse den første. Ser ut som Synne har øvet på det her. Mm. Ja, nå er Synne snart ferdig. Og Valid er ikke ferdig med den første enda. Ja, kom igjen da. Fortere. Jeg synes det gikk trekt her. Jeg klarer ikke. Er det for mye for deg? Ja. Den er kanskje litt for stor. Vi snakker. Ja, gratulerer. Da vil jeg vinne noe Synne. Gratulerer, Synne. Og du er homo. Hva er det jeg sier? Det er klart at jentene er best. Jentene er best, ja. Mm. Yes. Er dette noe dere har øvet på lenge? Erfaring med det? Ja. Erfaring, ja. Ja, jeg spiste tre bananer før jeg kom inn i studio. Akkurat. Ja. Ja. Men de var gode, takk. Men gratulerer, Synne. Da skal du få en premie. Og premien er en klasse bananer. Vær så god, Synne. Er du fornøyd? Ja. Tusen takk for innsatsen, og takk for at dere kom. Jo, veldig artig å ha dere her. I neste innslag så skal vi få se mesterskapet i noe som heter Bimmelim og Bommelom, som er filmet nede ved hovedinngang på skolen. Hei, og velkommen til mesterskapet i Bimmelim og Bommelom. Vi har tatt tida på deltakerne uten at de vet det mens de har vært på do. Nå setter vi over til reporteren vår, Ove Aalo. Ja, og da er vi direkte inne fra skolemesterskapet i toalettbesøk. Bimmel eller Bommelom? Det er vel, det går vel i begge deler, men... Ja, begge deler, ja. Ja. Er du fornøyd med resultatet? Tja, det var behagelig. Ja. Det var det, men... ja, det er liksom han ene fyren som har vært der inne på dass, han tisset på hele... Ja. På hele den doskålen, så jeg var nødt til å ta det andre, så var det litt ubehagelig, men ikke... Ja, ja, nei, det er mange utfordringer i denne bransjen. Du vet ikke, nei, nei. Men er du fornøyd med tida? Ja, veldig fornøyd. Veldig fornøyd, veldig fornøyd med tida, ja. Vi må bare si gratulerer så mye. Hva var navnet ditt igjen? Kristian Ellingsen heter jeg. Kristian Ellingsen, mine damer og herrer. Takk, takk. Takk, takk. Veldig, veldig bra. Her er premien, vær så god. Takk. Ja, gratulerer. Ha det. Ha det. Ok, nå skal jeg prøve å slå rekorden til de som har vært på do. Yes, jeg klarte det.
Da har vi fått en gjest i studio. Velkommen, Christian. Takk for det. Takk for det. Vi så deg nettopp som skolemester i toalettbesøket. Har du trent lenge på dette? Har du praktisert dobesøk siden jeg var 4 år gammel? Okay. Siden første gangen jeg klarte å tisse selv og bæsje selv. Så, ja. Imponerende. Ja, takk for det. Takk. Er du fornøyd med egen innsats i denne konkurransen? Ja, det vil jeg se. Jeg vil si det. Hver gang jeg går på rammer, så er det liksom... Jeg gjør det jeg skal, for å si det sånn, fortest mulig. Jeg somler ikke. Bortsett fra når jeg bruker å sitte og spille av og til. Men, ja. Hva du liker å spille på? Ikke på skolen. Ikke på skolen. Nei. Da liker jeg å få det gjort. Ja, skjønner jeg. Mm. Men når du spiller på mobilen, hva du liker å spille mens du gjør en eller to? Det ene, da ser jeg jo ned. Det er jo mer enn nok det. Så jeg nylig lastet ned et sånt spill som heter Mega Run, à la Super Mario. Ja. Det er en skildpadde som springer og samler stjerner og sånt. Ja, okay. Mm. Det er motiverende, ja. Hjelper på. Det gjør det. Dette er det aller mest jolo du har gjort. Pussy at du spør, for det er ikke det. Ja. Noe med det mest jolo jeg har gjort, det må vel være å... Jeg sprang gjennom Narvik klokka 4 på natta i boksen, og så kommer det over Frydlundbrua. Og ned til taxisentralen, så står det 4 taxier med 4 taxisjåfører i, og ser det her. At jeg springer i full galopp i boksen da, i sne, i bæreføtten, over parkeringsplassen, og det var rimelig YOLO. Ja. Hvorfor gjorde du det egentlig? Nei, jeg skulle på nasj. Ja, ok. Ja, men tusen takk til deg, Christian. Ja. Takk for at du kom. Ja, og gratulerer med seieren. Hjertelig. Yes, hjertelig. Mm-hmm. Takk for det. Nå skal vi få inn vinneren av første mann til Mølla-konkurransen. Og her er hun. Hei! Gratulerer. Takk. Vi vet hva du heter, men du må si det til alle de andre der ute. Jeg heter Millie. Ja. Fikk du mye konkurranse, Millie? Ikke egentlig. Ikke? Var det ingen? Caroline i klassen min, og Louise. Ja, er du spent på hva som fremmer du på? Ja. Jeg har faktisk aldri vunnet noe i livet mitt før. Sånn at... Stor dag! Det er kjempebra. Da skal jeg hente premien da. Og det er jo den goodiebaggen her, så det er veldig tung. Men ja, den gjør veldig mye. Hvor fant de som sto med den røde lappen? De var i trappa. De gikk ned trappa, og så fikk jeg et øye på dem. Så... Sprang du bare og tok dem? Ja. Ja. Nei, men gratulerer med seieren, Millie. Tusen takk! Veldig bra! Ja, takk! Vær så god! Jeg og Vilde, vi har i dag prøvd oss tidligere på kjøkkenet. Det var noe som var veldig interessant. Det var veldig interessant. Dette er jo da Pia sin spesialitet. Vi har laget hveteboller. Det gikk ganske greit, egentlig. Hvordan synes du det gikk, Pia? Jo, jeg synes det egentlig gikk veldig bra. Det var bare siden jeg hadde lært det her fra før, på kokkekurs i Italia. Da. Men ja, det gikk noe som det skulle. Ja, men... Da skal vi se hvordan det gikk når jeg og Pia bakket boller. Hei og hjertelig velkommen til YOLO Kjøkken. I dag er dagens bakste boller som dere ser på plakaten bak meg her. Og vår spesialist er Pia Elise. Og ja, fortell hva du trenger, Pia. Jeg skulle gjerne ha en bolle som vi har på benken der borte. Ja, det skal du selvfølgelig få. Det passer seg bra det der. Så det første vi startet med, det er da gjær og vann. Her er akkurat 3 dl vann. 3,5 for å være helt nøyaktig. Det er litt vanskelig egentlig. Så. Det er veldig viktig, også veldig viktig at man har nær kontakt med det man holder på med. Og derfor er det veldig viktig at man tar bollen veldig nært seg. Og derfor gjør man sånn. Hvor får vi nå en del? Da har jeg bare sett bollen på bordet. Og vi gjerne hadde gjær. Fort litt gris på kjøkkenet, ikke sant? Jeg sa gjær. Ja, det blir det, ja.
Ja, den er ferdig åpnet, og det er jo helt fantastisk. Så tar vi, så ser vi opp her på en søvn, det er litt vann i hvert fall i hvert fall senere her. Så da har vi bare litt gjerne ja, sammen her. Forrige så legger vi den med på hjemme på bordet. Varte litt griser på nærmene. Men så for å få en ordentlig bra deg, så skal vi ha litt smørrim. Den er helt ny den der, ser jeg. Den skal du ikke. Oi! Her. Ja. Så bare å ta ned det her. Oi, ja, det var den nærkontakten vi skulle ha. Den hadde jeg glemt av, men det er ikke så. Nærkontakt, ikke sant? Det skal skape en. Nærkontakt, det skaper kjærlighet til baksen, ikke sant? Ja, det gjør det, og det er veldig viktig at vi bruker den. Oi, en hel liter her. Det ble litt glatt det her, du vet ikke. Det er best at vi tar opp hele pakken, egentlig. At vi tar opp. At vi tar opp hele pakken. Ser du, får vi veldig mye her nede i denne posen. Ja. Da legger vi den på bordet sånn. Nå ble det litt grisatt. Tror vi skal tørke litt av bordet. Bli litt skjetten på kjøkkenet. Hva mer trenger du, Pia? Jeg skulle gjerne blande resten av de tørre ingrediensene, så jeg kan godt ha fått med hvis du har det. Ordentlig vet du hvor grisatt jeg var på nærmene, altså. Ja, du ble litt skjetten, ja. Ja, det skjønner jeg. Men det passer seg bra til eltinga. Oi, tapp! Ordne opp igjen! Jasmin! Det ble litt tekniske problemer på kjøkkenet, men det må man regne med av og til. Det er ikke alltid man klarer å holde seg på stolene her. Oi, og bordet er ikke så stødig. Det blir glatt med... Men se, hvis du holder den der, det er ikke sånn vei du skal holde den. Skånes her, så bare strøer vi ned i her, ser vi litt. Ja. Ja. Så lar jeg... Da... Oi, du har hatt noe dette. Jeg regner med, vi må røre litt nå. Det blir fort vanskelig. Kan du slappe sukkeret mitt? Skal vi... Jeg kan ta og åpne den for deg. Så du kan heller holde den her, så kan jeg åpne den, skjønner du. Ja. Takk. Skal vi se, hvis du bare tar det kjøftet min sikkert nedi her, så skal dette gå fint. Hvis du har nærkontakt med bånd, så blir det mye bedre sånn. Nærkontakt med bånd. Du må ha kjærlighet til maten du lager, og hvis du har den nærmere hjertet ditt, så blir det mye bedre. Ikke sant, Pia? Ja, det er noe vi lærer på kokkekurs nedi i Italia. Da skal jeg ta og åpne melka litt for deg. Nei, ta bånd, du, så går det her. Vi er fort fuktig på kjøkkenet, men det er bare husk, sånn som man går. Nærkontakt. Husk nærkontakt med det her. Husk nærkontakt. Nærkontakt! Nei! Satt vi bare den i plass her. Ja. Så hvis du bare tar bånd. Ja, da er det pensling av bånda for at det skal bli. Nå skal vi sette den her på heving. Bort med den her. Nå er det sånn på heving. Ja. Så tar du egentlig bare å gjøre sånn her, og bare, så tar du ned i der. Og da er det egentlig, nå kan jeg få vispern. Vispern, ja. Vær så god. Og det blir kjempegode boller, blir det ikke, Pia? Så tar du bare å kaste penslinger på røra. Så går det veldig bra. Det som er viktig når vi har suttet på heving, det er at vi rødder av bordet. Rødder av bordet. Ja, jeg har en klut. Veldig. Er du fornøyd med dagens bakst? Veldig fornøyd. Vi får se resultatet om... Tilbake i studio får vi se det. Tilbake i studio. Yes, da skal vi få se resultatet av denne baksen. Så må Kine komme med! Ja! Woo! Dette ser jo veldig bra ut, ikke sant, Kine? Synes du ikke? Jo, altså, når jeg smakte på disse da, så unnskyld ordspråket, men de var fette gode. Fette gode, altså. Jeg kjente den der italienske viben, altså. Den kjente jeg. Ja, det er Pia sin fortjeneste. Ja. Jeg var bare assistenten.
Ja, men det var... Og så var det bakt med kjærlighet, det var... Ja, og det som var hele klue. Har du smakt på det? Ja, jeg har smakt på de, og de var fette gode. Ja, det var det, ja. Da kan du jo ta deg en bolle. I hvert fall... Ja. Ser du Kine nyte her? Kjempegodt, ikke sant, Kine? I hvert fall, takk for at alle dere ser og så på showet vårt. Så må dere bare være YOLO ut igjen og resten av livet. Så ses vi igjen. YOLO, you only live once. The battle cry of a generation. This life is a precious gift, so don't get too crazy, it's not worth the risk.